Sommerhundekjørerskolen er for ungdom mellom 13 og 20 år, som er interessert i hund, helst har en hund, men de kan også komme uten hund. Masse gøy og moro, trening, og i hele tatt være i et miljø og få lyst til å komme tilbake og aktivisere ungdommen på en sunn og fin måte. At vi var på kløvetur med hundene, og vi jogga. Med en uke her. Vi har hatt masse aktiviteter. Vi har fått vise frem litt med langdistanse og fysisk og flere grener. Og vi har virkelig fått prøve meg på trening av dems. Vi har egentlig for min del hatt veldig fint med her. Og masse, masse fine unger. Det har vært en god sammensveiseng. Og dette jeg skulle kose meg en uke her. Ganger fra før, og dette min femte gang. Jeg synes hjelmfotball morsomt, og hundekjøring morsomt.